Nice. Bipolar lidelse er jo en type psykotisk eller bipolar lidelse. Det er karakteristisk ved at man har både stemningsstabiliserte og nedstemte faser. Altså man har to poler. Men for å stille selve diagnosen så krever man bare en manisk eller en hypomanisk episode. Bipolar lidelse. Forskjellen mellom bipolar lidelse type 1 og 2 er jo at bipolar lidelse type 1, det er jo mani, og det er ofte mer aggresjon. Og hvis man på en måte går inn for de maniske episoder og hva det er egentlig, så er det jo går ut på at man har et vedvarende løftet og aggressivt eller irritabelt stemningsnivå som har vart minst i en uke. Og hvis det er snakk om innleggelse, så er det jo kortere. Men det er liksom en av de kriteriene for mani. Og så er det jo slik at man i denne perioden har et redusert søvnbehov og er mer produktiv og mer pratsom og får mer ting gjort og har veldig ofte impulskjøp. I forhold til med relasjoner, sex og investeringer osv. Selvfølgelig mer pratsom, jeg vet ikke om jeg nevnte det. Men ved maniske episoder så er det jo også slik at den episoden går på betydelig grad utover normal fungeringsevne. Man har da et funksjonssvikt i både arbeid, sosialt og relasjon til andre, og også psykosesymptomer i forhold til det med at man har en realitetsbristning eller en forvirringstilstand der man kan ha vrangforestillinger, og det er spesielt grandiose vrangforestillinger ved en bipolar lidelse. Så det var litt om bipolar lidelse type 1. Men vi har jo også bipolar lidelse type 2, som karakteriserer ved en hypoman episode. Og hypomane episoder, de kjennetegnes ved at man har et Det er jo ikke sånn at man har også disse symptomene med at man har mer, er mer pratsom i disse periodene og redusert søvnbehov osv. osv. Men ikke depressiv stemningsleie i minst 4 dager. Selv om man har et aggressivt og irritabelt stemningsnivå da, som varer over en uke. Men det som på en måte er viktig å skille mellom en hypoman og manisk episode, er jo at ved en hypoman episode så går ikke dette utover funksjonssvikt og dagligdags liv. Altså det er ikke en betydelig funksjonssvikt da, som man har ved en mani. Og ikke psykose heller. Så det er viktig å skille da, mellom en hypoman episode og en manisk episode. Men igjen, det er også viktig og relevant å tenke over at bipolar lidelse type 2, det kan være vanskelig å skille fra en emosjonell ustabil personlighetsforstyrrelse. Men når det kommer til debut, så er det jo slik at man kan ha som symptomer sånn i 15-16, men det er først i 21-årsalderen at man merker at man har typisk debut, da. Og psykose, eller førstegangspsykose. Men bipolar lidelse er en av de diagnosene som på en måte settes ganske sent, da. Det tar ca. 7 år. Så blir ofte diagnosen satt senere. Men det som på en måte er viktig å tenke på med bipolar lidelse, er at de kan ha ganske depressive episoder da, med nedsatt stemningsleie og nedsatt energitap og redusert glede og hverdagslige aktiviteter. Og når man på en måte har de episodene, så er det ofte sånn økt suicidal risiko. Så det er viktig å på en måte sette diagnosen tidlig, da. Og det er derfor det er viktig da, å sette denne diagnosen, og kun til den. Men det er jo en tydelig eller arvelig faktor i dette bildet. Så bipolar lidelse er noe som arves ofte fra Så det er jo en del genetiske gener som er
forbundet med denne psykiske lidelsen. Og så det er viktig å tenke på. Når det kommer til selve behandlingen, så er det en kombinasjon av både kognitiv atferdsterapi, eller psykodynamisk, ofte kognitiv atferdsterapi som foretrekkes, men ja, også samtaleterapi, da, familieterapi og psykoedukasjon er helt relevant det også. Det kan også være vanskelig å behandle disse når det er flere i familien, hvis det er flere i familien, men det er ikke nødvendigvis slik at man må, at man har det. Men det er jo noe stor arvelighet blant det med bipolar lidelse. Også det med psykotisk under at det er ofte veldig depressive episoder da, ved graviditeter og så videre. At man har en veldig alvorlig postpartum-depresjon, og under 1% har sånn psykosesymptomer også der. Så det er kanskje viktig også å huske på ved bipolar lidelse. Behandlingen, den jeg nå nevnte, var jo ikke medikamentell intervensjon, men vi har jo også medikamentell intervensjon, for eksempel stemningsstabilerende som lamotrigin, litium, og så har vi også antipsykotika som Suprexa og ja, Suprexa og Seponex, og man har også antidepressiva som ikke burde brukes alene, men det brukes også ved depresjonsepisodene, som kan være ganske alvorlige. Nå er det slik at ved en mani så foretrekker man først og fremst å bruke litium, fordi det har en robust effekt og er mer stabil, kombinert med antipsykotika. Det er jo noen dokumentasjon for å bruke oruferil, men litium er klart det første valget man bruker for stemningsstabiliserende episoder. Det som på en måte er relevant å vite før man på en måte bruker litium, er jo er at det har en sånn antisuicidal effekt som er gunstig, og det er jo også ja, men det som må gjøres før man tar bruker litium, er jo det med nyretoksisitet og EKG for å måle serumnivå, serumspeil av litium. Det er helt relevant, fordi at det er så smalt terapeutisk bredde ved litium. En annen ting er jo at ved bipolar lidelse så er det en del komorbiditeter som er viktig å huske på, og det er spesielt med rusmisbruk, altså 50% cirka rusmisbruk, og da snakker vi om alkohol, narkotika og cannabis og diverse, mens noen sånn 2/3 eller noe har angst, da med panikkangst og tvangslidelse og videre. Men depresjonen er selvfølgelig klart viktig å behandle de, og man kan også ha personlighetsforstyrrelser ved en bipolar lidelse som en komorbiditet. Så dette er jo også viktig å kartlegge. Nå vet ikke om du nevnte hypomane episoder, hvordan man behandler de. Jo, det er jo slik at man bruker lamotrigin, som er et antileptileptikum, men det foretrekkes ved en hypomane episode, og det er i stemningsstabiliserende faser. Og det er mye lettere å dosere i forhold til en litium, da, som må hyppig sjekkes ved serummålinger og så videre. Hva annet? Viktig å behandle depresjonene ved bipolar lidelse type 2. Ja, det er egentlig det jeg har å si, tror jeg. Men selve diagnosen, da er det viktig å på en måte ha en livsstilsperspektiv, men også nåtidsperspektivet og den mest alvorlige episoden. Så det er den mest alvorlige episoden som da setter diagnosen, hvis det er slik at man har en alvorlig manisk episode, så er det det som er grunnlaget for å sette diagnosen.